at dere dro. Takk for at dere vil se på. Er det noen som ser på? Skriv i kommentarfeltet om dere ser på, vær snill. If you looked at stream, red in the commentary field if you do, please. Denne her ble litt dårlig stream. Da ser jeg på snappen. Nei, jeg gidder ikke å se på det andre. Det er bare kjent. Vi ser på snappen om den blir tatt. Jakob, du må prøve å følge med litt og ta snappen. Jeg prøvde å ha citrus. Ja, jeg har dem. Og så litt med old package. Først jeg så her på filmen, men da ble det klart. Kom inn, Jakob! Get ready for the bench. Get ready for the bench press. I grow a five color. Da, slutter vi videoen. Ha det.